ønsker dere hjertelig velkommen til Vestre Toten og til Sillungen-konferansen 2015. Dette et årlig høydepunkt for meg personlig, men også for Vestre Toten kommune. En slik næringskonferanse setter Vestre Toten på kartet, og det synliggjør industriens betydning for oss. Alt i alt så arbeider det nærmere 3000 i industrien i Vestre Toten. Det vil si over 40% av sysselsetningen i kommunen. Bedriftene i NCE-klyngen med kjernen i Raufoss omsetter i henhold til NCEs hjemmeside for over 6 milliarder kroner og med en eksportandel på over 85%. Dette innebærer at vi en av landets mest eksportintensive kommuner. Med et slikt verdiskapende kraftsentrum har selvsagt betydningen langt utover vår egen kommune. Det viktig for hele Gjøvik-regionen, for Oppland og for hele innlandet. Motoren i innlandets næringsliv og kanskje produktivitetsmotoren for hele landet ligger her. Må ta i litt når man skal si noe. Så det ikke bare enkelt å være så avhengig av at industrien lykkes på verdensmarkedet. Raufoss-miljøet og Vestre Toten har gjennom året opplevd flere bølgedaler med ordretørke og bemanningsreduksjoner, spesielt i bildelindustrien. Senest i kjølvattnet av finanskrisen forsvant det mer enn 500 arbeidsplasser i industrien og tilknyttet næringen. De fleste av disse har blitt erstattet nå. Men samtidig så gir det oss også svært mye å være stolt over. I forbindelse med at NTNU ønsker å gå sammen med Høgskolen i Gjøvik, så uttalte styreleder Svein Rikard Brandtzæg følgende i sin begrunnelse. Gjøvik har et sterkt teknologimiljø og samarbeider med et industrimiljø i Gjøvik-regionen og spesielt Raufoss, som deltar i verdensmesterskap hver eneste dag. Ja, det der vi ønsker å være, og det der våre bedrifter viser at det mulig å være. Derfor så vi glad for at konkurransen i år knytter linja mellom det globale og det lokale. Ser vi utviklingstrekk i de globale markedene som kan bidra til å styrke vår virksomhet lokalt, vil større vekt på bærekraft og mindre oljeavhengighet kunne styrke våre bedrifter fremover. Og hva må næringslivet selv gjøre for å kunne gripe disse mulighetene? Konferansen vil forhåpentligvis bekrefte at mulighetene finnes, og jeg tror bestemt at vi har på plass en del forutsetninger for å lykkes. Bærekraften handler om så mangt, men i industrien handler det om i hvert fall om tilstrekkelig forskningsinnsats.